right between wilderness and safety, where the foam from the ocean is swallowed up by the mouth of the Trondheims fjord, lies Ørland. For millennia, this complex, small patch of land has had a magnetic pull on humans and animals alike. The hospitable landscape is made for farming, and the unique wetland areas are irresistible stopping points for large numbers of migratory birds. Når du har kombinasjonen av en sånn strategisk beliggenhet og en sånn næringsrikdom, da får du opphopning. Du får opphopning av biologisk mangfold på den ene siden, og du får opphopning av makt. Ørland has been a center of power since the Iron Age. From here, one commands the strategically important shipping route to Trondheim, something that throughout history has caught the interest of everyone from feudal chieftains to the German occupation force. A migration age fort, manors from the Renaissance, along with fortifications from the Second World War, are strewn across the landscape as eternal reminders of the power that has resided here. Not that the locals need any reminding. Power is still very much present. In 2012, it was decided that Ørland would become home to Norway's combined fleet of combat aircraft. Health authorities recommended against human habitation within the so-called red noise zone. More than 400 people were on the move. 1/4 av kommunen er øksa bort av et støykart, ikke sant? Som der bør ingen bo. Hvordan takler kommunen det der? The solution was intrinsic to the problem. By unearthing the qualities that were already in the landscape, the whole area would be revitalized. To bolster the project's scientific foothold, 2 scientific experts are brought in to work on the project, one for nature and one for culture. For oss som var fagledere, så opplevdes det som veldig, veldig positivt å arbeide med et fag som var så forskjellig. If the project is to succeed, the experts will not only have to collaborate across their individual fields, they will also require technically skilled contractors, cooperative landowners, and the help and support of the local community. Nesten alle tettsted og boligfelt i Ørland kommune ligger i en sånn slags ring rundt Austrått-området og Rusaset. The complexity of the Rusaset and Austrått areas can be divided into several layers. For det første så er det liksom en konsentrasjon av arkeologiske kulturminner som ligger i Austrått-området. Austråttborgen som ligger i midten, og jaktparken og restene av alleene og alt det der. Og så har du et krigshistorisk landskap som ligger flettet inn i det igjen. Og så har du det siste laget som er alle naturverdiene. Du har et internasjonalt registrert våtmarksområde for fugl. Du har det aller meste av små og store vassdrag i kommunen renner gjennom det området der med liksom sitt biologisk mangfold. Når du skal begynne å jobbe med et sånt område, da, så må du ha en følsomhet for alle de her lagene. Og på et vis begynne å tenke på okay, hvor trenger vi mer forskning før vi kan begynne å sette i gang tiltak. Og hvor har vi gode nok planer til å bare sette i gang. Lake Rusaset already met the conditions for starting. A lake with an extended history. Lake Rusaset was originally created as a mill pond for Austrått Manor in the 1600s, and was further expanded by the Germans during the Second World War. In the 1970s, Lake Rusaset was one of the most bird-rich freshwater bodies in the region. However, ever since the area was dammed, the lake had made it difficult to farm the surrounding land. In the mid-80s, the landowners decided to fix the problem themselves and drained the water. As the water level sank, the birds disappeared. Lake Rusaset became a swampland. Da jeg var barn på Ørlandet, så var det fortsatt mange hundre vipepar som hekka på fastlandet. Da vi begynte å bygge Rusasetvatnet, så var det ingen igjen. Altså, den var jo liksom vår, lyden av vår. Dem og storspoven, ikke sant? Og kjellen er jo liksom de der tre sangene på våren som varmer hjertet til selv den mest iskalde, ikke sant? Decades go by, and people begin to miss the lake. Everyone, including the landowners, could see the value of the water, both in and of itself, but also with respect to the bird life that had once thrived there. Could Lake Rusaset possibly exist without ruining the surrounding farmland,
The municipality thought it could, but if the aim were to find a solution that would benefit both landowners, farmers, fishermen, hunters, hikers, and the wildlife, it would require starting a dialogue from the onset. Vi inviterte alle grunneierne og ellers andre som hadde stor interesse av hvordan vattnet skulle reetableres, til et møte. Hva tenkte de? Hva var konfliktene? Hvordan ønsket de at dette skulle bli? Involving the landowners and the local population at an early stage and throughout the process turned out to be a key factor for success. Når vi var ferdig med det møtet, så grunneierne gledde seg til at vi skulle starte på denne prosessen. Og det var liksom sånn, kom i gang i morgen. When the financing was taken care of, all that remained was to start. But difficult working conditions would make that easier said than done. Dette jo gammel sjøgrunn og marin leire, meget krevende teknisk område. Fant du kvikkleire, ikke sant? Så kunne du peke så mye du ville på hva en landskapsplan sa at det optimalt sett burde være der. Men du kan ikke kjøre maskiner ut på kvikkleire, og du kan i hvert fall ikke begynne å grave i det. Vi har jo hatt tilfeller oppi her hvor den som grov bare hoppet ut av maskinen og sprang, ville ikke mer. Gjennom hele anleggsperioden så hadde vi et veldig godt samarbeid. Byggherren på den ene siden, entreprenøren på den andre siden, og geotekniker. Og jeg vil selvsagt berømme den realkompetansen som lå hos entreprenøren. Det var utrolig vanskelig, men vi greide det. Det tok kanskje 3 uker, så var vannet fullt. Og fuglene kom tilbake, og det var oter der, og svanene kom. Åh, det var så artig det. Det jo en sånn nøkkel i vår tid, da. Det at du kan reparere ødelagt natur, og faktisk se at dyrelivet vender tilbake, gir håp. Not all projects in Ørland could begin quite as quickly as the restoration of Lake Rusaset. In the so-called heartlands around Austrått Manor, the municipality understood that more research would be needed before decisions could be made. Og så startet liksom forskningen på hjerteområdet, ikke sant? Det som for min del var den store motivasjonen da, som kunsthistoriker. External researchers and students would play an important role in the project. The research projects aided in seeing the landscape's many attractions as parts of a bigger picture. Investigations revealed that the gardens pertaining to Austrått Manor's estate do in fact not end at the surrounding walls. Det å kunne liksom se at landskapet snakket med samme formmessige ambisjon som bygninger på Austrått, som herregården. Og det at folk kunne oppleve det igjen, det hadde vi veldig lyst til da. If the people of Ørland were to experience their landscape as a whole, it ought to be connected. Vi må knytte alle grendene utenfor støysonene, og alle boligfeltene og alle tettstedene til Austrått-området med et eget system av turveier, uavhengig av bilveinettet. Det var liksom neste prosjekt. Og da startet vi først arbeidet med å få bundet Austråttborgen og Rusasetvatnet sammen ved å følge gamle veiløp som var grodd igjen, som folk visste om. Og der ble vi gjort en kjempejobb da. Overgrown paths and historic roads throughout the area were to be restored. To achieve this, the team depended on help from the local population who knew the area best. Once again, collaboration between the cultural and natural fields was paramount. Når vi har valgt trasé, så har vi hatt en tanke om at vi skal tilrettelegge for biologisk mangfold, eller at vi ikke skal ødelegge. Hvis vi lager et steingjerde, så det historisk viktig og viktig for biologisk mangfold, fordi at ute på Ørlandet, som det så mye vind og sånn, så skaper det litt le. Kjempefint for masse kryp og sånn å leve. More than 30 kilometers of hiking trails have been established. Like a capillary network, they supply the ancient landscape with fresh lifeblood. The attractions are tied to each other and to the people. Work with the Austrått area continues, but the enormous effort thus far has already garnered international acclaim. The way in which the work was carried out, as well as the research behind it, led to the selection of Ørland as a role model in the comprehensive EU project, Rusaset.
Norge har vært sånn objektfiksert. Sett på enkeltbygg, enkeltvassdrag, enkeltfjæreområde. Men i veldig liten grad forstått hvordan et historisk område består av så uendelig mye mer enn bare hovedbygninga i midten, for at du skal skjønne de fulle dimensjonene av det. In a complex landscape, such as Ørland, it can be difficult to see the bigger picture. The key is to assemble a task group that mirrors the complexity of the landscape. Good collaboration within the task group made it possible to execute the various projects efficiently and quickly. Being able to show fast results made it easier to drum up support on the road towards the overarching goal, political, financial, or the support of the local community. Den satsningen som vi har gjort på Ørlandet de seneste årene synes jeg helt fantastisk. Det store og rike mangfoldet i dyr og fuglearter synes vi som bønder veldig viktig å ta vare på og på en måte bygge videre på. Jeg opplever at det har vært en holdningsendring i forhold til å se dyrelivet og skjønne at vi må ta vare på det. Det fordi at man har gjort kunnskapen tilgjengelig, og man har også gjort de områdene som tidligere bare var stengt til noen av de mest populære friluftsområdene for hele lokalbefolkningen. Det å kunne vokse opp på bondegård og med det kulturlandskapet, det var noe jeg satt pris på selv, og noe jeg har veldig lyst til å gi videre til ungene mine. Det viktigste er å klare å få befolkningen med. Du kan forandre verden gjennom en hel befolkning. Du kan ikke gjøre det med 4 eksperter. Det å klare å kjøre prosjekter med respekt i alle ledd, det får du til det, da er alt mulig.